Ja, nå kommer den, og da kan du komme frem og henge den over overheden. Vær så god. Godt nytt år! Et helt nytt år! Yippie! Og et nytt kursår tenker vi jo på her da, i Inspirert AS, midt i Oslo sentrum. Dette året så setter vi i gang basiskurset i flerkulturell veiledningsteknikk. Det setter vi i gang allerede i slutten av februar, så det er bare å forte seg og melde seg på. Det er et par plasser igjen ennå. Etter basiskurset så kommer påbyggingsmodul 1 som handler om barneoppdragelse i det flerkulturelle Norge. Der er du også hjertelig velkommen til å melde deg på, og det kurset holder vi i mars måned. Og til høsten så kommer det kurs både i kultur og kropp og helse. Og det kommer kurs i religiøs identitet i det nye Norge. I tillegg så reiser vi rundt land og strand og holder foredrag og kurs der også. Hjertelig velkommen i 2013.